Takk, president. Jeg har følgende spørsmål til landbruks- og matministeren. Rovviltforliket skulle skape ro i rovviltpolitikken. Alle kan se at det ikke har skjedd. Ut fra avisoppslag og saker i media er det tydelig at mange Senterpartirepresentanter, inklusiv statsråden, er uenig i den rovviltpolitikken som har blitt ført etter at rovviltforliket ble inngått. Det virker som Senterpartiet fraskriver seg alt ansvar for rovviltpolitikken som regjeringen fører. Hvorfor har ikke statsråden sørget for at regjeringen orienterte Stortinget om at forutsetningene for rovviltforliket er brutt? Jeg er enig i at det fortsatt er store utfordringer i rovviltpolitikken. Regjeringen har i sin politiske plattform for perioden 2009 til 2013, Soria Moria II-erklæringen, sagt at hovedtrekkene i stortingsforliket om rovviltpolitikken fra 2004 skal videreføres. Herunder videreføres også den todelte målsettingen som skal sikre rovviltbestandenes overleving på den ene siden og næringsdrift basert på beitebruk i utmark på den andre siden. Regjeringen har med utgangspunkt i rovviltforliket lagt opp til en rekke tiltak i Soria Moria II for å redusere tap og konflikt knyttet til rovvilt og beitedyr. Regjeringen legger bl.a. vekt på troverdige bestandsestimat, forebyggende tiltak mot rovviltskader, aktiv forvaltning av rovviltbestandene, samt forbedring av erstatningsordningene. Oppretting av Rovdata 1. desember 2010 som selvstendig enhet under NINA er en styrking av bestandsovervåkingen og har åpnet for mer lokal deltaking i arbeidet. Regjeringen har økt bevilgningene til forebyggende og konfliktdempende tiltak betydelig, fra 37 millioner kroner i 2006 til 68 millioner for 2011. Det gir mulighet til akuttiltak og mer langsiktige tilpasninger i driftsopplegget. Skadefellingen er også betydelig effektivisert. Tap på grunn av rovvilt skal erstattes fullt ut. Erstatningsordningene for husdyr gås nå gjennom av et ekspertutvalg som skal komme med forslag til en mer rett erstatning. Regjeringens politikk vil være et resultat av drøfting mellom de forskjellige regjeringspartier. Den politikken som er nedfelt i Soria Moria II, stiller regjeringen seg samlet bak. Så må jeg understreke at det er miljøvernministeren som har ansvaret for oppfølging av vedtatt rovdyrpolitikk. Tilleggsspørsmål, Bjørn Lødemel. For det, president, og takker for svaret, og takker også for at statsråden ville komme og være med på dette her. Tidligere landbruksminister Riis-Johansen sa 23.1.2008 at nå vil regjeringen ta krafttak for å dempe rovviltkonfliktene og redusere tapene på sau og rein. Liv Signe Navarsete, partileder Senterpartiet, sier at over lang tid er det mange eksempel på arroganse for forvaltningen, og det fører til mistillit. Statsråd Brekk sa situasjonen er prekær, det er for mye gaupe, jerv og bjørn. Det har vært en systematisk dobbeltkommunikasjon fra Senterpartiet sine representanter i hele regjeringsperioden. Høyre hadde framlegg om en evaluering av rovviltforliket allerede i 2007, og det ble nedstemt, blant annet av Senterpartiet. Hva konkret har Senterpartiet gjort for å få en evaluering av rovviltforliket? Jeg kan jo hilse fra statsråd Brekk, som er indisponert, som ligger på sykehus, men som vil tilbake i arbeid som landbruks- og matminister så fort som han bare kan. Han kunne nok svart mer fyllestgjørende på hva som her er gjort på disse årene enn jeg nå kan, men la meg understreke. Det er jo slik at i en trepartiregjering så kan det være ulik innfallsvinkel til ulike saker, og det kan sågar være uenighet. Vi skriver oss sammen, det gjorde vi også i rovdyrpolitikken, i det forliket som ligger. Så er det utålmodighet etter å få konkretisere og følge opp enda bedre. Så nå har regjeringen innledet et samarbeid med Stortinget med sikte på å få et bredt flertall
for nye bestandsmål for ulv og bjørn. Det er miljøvernministeren som håndterer det i lag med Stortingets nærings- og miljøkomité. Tilleggsspørsmål, Bjørn Lødemel. Takk for svaret. Det er jo interessant å se at Senterpartiet sine statsråder langt på vei tar avstand fra den politikken regjeringen fører når det gjelder rovvilt. Og det kunne selvfølgelig vært interessant å høre hva andre partier har å si til den kritikken som Senterpartiet sine representanter reiser rundt, og den dobbeltkommunikasjonen som ligger i det. Spørsmålet mitt til statsråden er ikke slik at regjeringen sin politikk også er Senterpartiet sin politikk, også når det gjelder rovvilt og rovviltsaker? Statsråd Meltveit Kleppa. Der er svaret ja. Det er slik. Senterpartiet står på regjeringen sin politikk på det feltet. Samtidig så er det slik at det forliket som ble inngått i Stortinget i 2004, der er det sett bestemte mål for antall ynglinger av store rovvilt, både bjørn, ulv, jerv og gaupe, og mål om beitebruk i hele landet. Det var jo for øvrig et forlik som ble inngått der Senterpartiet og Fremskrittspartiet ikke inngikk. Så har det vært en nær sammenheng mellom størrelsen på bestandene og tapet av beitedyr til rovvilt. Bestandene har vært under oppbygging. Antall sau som er erstattet på grunn av rovvilt, har økt jevnt opp imot år 2000, og tallet har ligget i overkant av det som en regner. Det er på bakgrunn i det at en nå går en runde for å se på hvordan en videre skal følge opp.